Laat nog een uit. Ja. Herra var god himmelske fægir. Vær takkum þær fyrir at du av store nøye og miskunntøyne hefur enda født okkun til livande vonar fyrir uppræsni Jesu Krist fra deigum. Og var byggjum til hjelp okkun vi heila i andatøynun at vi med kjenna kraftina av uppræsni hansara og samfylla i lujungun hansara og få nøye til at liva ut til nutja levnægi. Og så lai svinna fram til uppræsni tarra sælu og hennar evig gleina kjatt her, for elskulega son tøyn Jesus Krist varan Herra, som vi tar livor og rævor og i einleika heilige andans, ein sannor god om altor og evig atlar. Skriva i 11. kapitle i Johannes evangelion versene 25 og 26 og leva ta så i Jesu navne. Jesus sier vi marstum, i oppreisningen og løyve, han som tror at vi skal liva om han så dør, og hvert han som liver og tror at vi skal aldri om ever dødje. Trost du, Jesus. Og let noen gjøtta okkara kristne trygg, for Jesu navnet er av nok til djevelen, og atler gjerninger hans, og atler etbor hans. Jeg trykker vi at god fægir en alvalda skapar av himmens og gjerrar. Og av Jesus Krist, Guds einborna son, var han herra, som i giten av heila og nanta, boren i heim av Mari og Moi, punnslaver under Pontius og Pilatus, krossfestor, deigur og gjerravur, nye færnle helger. Tria deigen stein opp fra deigen, færen til himmels, sitande vi høgru hånd, Guds fægir sinns alvalda, Hianne han kommer at döma livande og dig. Og a heilagan anda, eina heilaga allmänna kyrkju, samfellatar heilavu, fyrirgeving syndana, uppræsn likamsens og lov om altor og evir.
Nåje være vittekon og fri og fra gode feievaron og herranon Jesus Kriste. Læt nokon be. Gå god og himmelske feier, vi takkar der fire, tunne lyfte, at han som elskar te, tja honon, tja henne, vir alt samverska til gåa. Takk for at du er tja okon, og i vikgångt og i motgångt, Gåvun og ringundöfun. Gjev tjó tæmon som sida etter nu, etter magna, trost og styrstje fra tær, og gjev okkun et år fra tær. Da bia vi dumme tøyna navn, Jesus. Amen. Magna vær sonur Jakob Alfred Petersen ur Sandavaje, og Johanno født Morrison ur Sørvei. Jakob var av steiattene, og Jakob Petersen, papi hans herre, kjøpte steiagæren til løkmaver flotte ur bygdene. Fyrstånd var gammel for Magne ut av Sikla, men hette Gjørges ikke lunsje, så får han og smigelære, tja Viggo og Jørgen Johannesen i Sandavai. Så får Magne atter ut av sykla, nu vi mersk som aspirantor, og i halvt anna år. Ho hei han til Meire Lardom, og tok han maskinmeister utbyggving i Odense, som i utbyggving som papi hans herre, hei. Nu får han som maskinmeistare vid Grønlandskun skipon av Rætjevei. Han var eisen i landet, hette Tujarskeie, og var han verskførare av bilsølen i Norrøne, tja Beinare Vestergaard, fist og i Forsen. Etter jólaøtnena i Otto Fors, var det bo etter flere falkon innan Tritsingar, og for Magne og Januar i Nutsjø Fors et arbeid som bilsynes med vår A-tritsingene, og det bedre tritsing. Selv har vært at det store ekførende som var målsøtje til hånden. Magne starveist innan tritsing i 23 år, og gavstand her skjeje trus av det gammel. Magne giftest etno, født Olsen ur Mivaje, og nu trus giftes de. De giftes i Sandavos kyrkjo og bosettes av Ertjon. Settene bygde syster hansara, Osla og Hans Jakob hus Beitvi. Magne og Etna åtte Sundri, Solei, Leilo og Torvald. 13 Abba-bøten Erum, som mittel 19 og 31 år, og nummer 14 av vi. Nå eisende 2 lenge Abba-bøten kom. De begge fikk å ha et godt og gjevende liv sammen ved nekvund kærleika og glede. Etna hei er latt og åpelinte, vær blod og ser at gå ved ommebøtenene. Det var en stor sorg som fyllte løyve til Magne miste konusene bare 4-3 år gamle og i 8-5. Plava var hun av sjukom senest i årene og hertil nekvare på innom. Jeg glemmer ikke anledd hans herre da han sier meg til som hun hei vere og kjøkken. Sorgen og saktene fyllte nekv. Men vånen bær han og bøtnen i kjøkkenen, til minnene var god, og vånen av god stersk. Etna fant trøst i åren Paulus her til kyrkjene i Korint. Nøye møyen til nå mye. Og vær hun ikke bensjen av døtje. Nå var Magne bær i pappi og mamma, appi og amma, for i sinne bøtn, og appabøten. Og dotti han oppgavna vel.
Han hjalte til å hente bøttene i bøttnagerne og passe deg. Han bækket i boller og pannekøker og bjøde i øtlen til døvere. Fast vær rast kjøtt, som du minnast, av jolen, påsken og ålasøket. Det rådde om at det var nekk kjøtt og kjattelen, så det krever nekk å bjøde om 30 folkene hent til søgn. Hjelpsamor vær han. Og nå er det nekva tog og orsko at stola bøttenen vid husen der. Han smøyeie og hjelte vid utbygging og i stanger. Og i hoppla vær han å slippe sparsla og tapsera og måla. Det var hans herre. Og jeg tog at bilar vær hans herre ser utje, vil jeg vær han eisen i alt det tøker om bøttenene høyde tropeleikar vid synen ekføren. Senast han gjør det, bare hjelpe sonen og beskjorden. Senast i årene, her var fekkene nemlig vært grannar i Milnekjøtten og i Høybøk. Husen i Arjun var våren og stor, og så yngst han eisen av byggva nærre bøttensynen. Leila bør eisen nærens. Det beste var at abba bøttene, tid som i her i dag, kom og er gått. Det visste du öll är att kiosken alltid var öppen. Här var alltid öser och såta vatten, chappan och frukt att täcka av. Bötterna och appa bötterna går nu eisen länk appa bötterna går och makna liv och innehåll. Och så är en Georges pensionist fick familjen alla tog hans herre. Et størst familiemenneske var han, og spurte han alltid etter dikken. Var åhva av utikken. Han elsker å høre om hvordan det gikk oppe på den, hvordan det klarer seg i skolen, etter innan utrottene. Han fylte eneste vel om det var av kyrkjelig og rømte ur badnagerne. Så flente han til å ha åkere oppe på den, hvis han kunne bjøre læreren om bare hjem til kaffe om det hadde vært sitt av kyrkjelig i skolen. Så det var alltid doa. Han var alltid klar över att datta tja att det kun köra örende, vilket så få arturar himla korst, att hjälpa till, som sagt, och sätta okkur gott av båren. En tröst i sorgen var det att jag makna för att han har en sujan att möta vid rätt om, så har honom gåvor vinner. Det var hotler stolar kvör tja öron, det hette felaks sorg. Begge hette deg mist, så en tjona felava. Hun er ut etter vent, en så etna vært her. Han er vært meira inn etter venter. Og appa bøttene kallar henne om. Blod jo gå, hever hun vært fyrt ikon øtl. Hever hun vært vitt ikon øtl. Familjen eins og Bereta hefa verið trostin og styrstin nú magne sænast og tøyina sjálfur gjörði sjúkur. Han ver nú á rúti sjúkur húsnum til hjartaskúr vidger og gekta ikkja som atla og stövan gjördist alvarsli. Da han kjente að tøymin arskæist leið hann sólei Dötsun i eina vi är sia vittikon hansara kär. Si vi öll att i älskje teg. Och en onner hälsa hansara ber eisne veri icke bänchen. Han nådde att komma landsjukrahuset så familjen fick sagt honom farväl. Han kom heimattor senast av mikrokvöld og langt av middag i dagen etter anbeist han. En så etna så var Magne ikke heldig bensjen for å dodja. Men han styrte fyrt tikkun bøtnun, abba bøtnun og lengk abba bøtnun som han elskar hjem. Han fikk trost og i årenun tja mammasunen.
Du skal bare trykva. Og var det nok hetta som gjør det at han kunne si av vittekon, vær ikke bensjen. Vær ikke bensjen, trykva god. Du trykva nok god, rekur øttan, bostor, etla, hjelper okkon og øttan øttan. Du god større enn ötti okkara. Hetta var eisne til som Jesus sier vi marstum. Marstam, trus du hesson? I oppreisnen og løyve, han som tror at vi skal liva om han så døyr, og hvert han som lever og tror at vi skal alltid om æver dødja. Og så leier han til at Marstam, trus du hesson? Tryggva vid hesson koma vid a kjenna krafterna i hesson åren. Det sjøkt vid ena grøv. Lazarus vær deir, hei lije, og knappar fyra deir. Lazarus vær en gaur viner hans herre. Jesus sier ofta vær jeg gott av honom. Og systron hans herre, Marste og Marie. Her var nek gott sett av båre til Jesus der ferner han er vær samme vitt av honom. Det stender at Jesus elska i deg. Og da Jesus kommer fram vi, nu vi en grøv, her Lazarus ligger, fer Maria gråtande i motorhånden. Og jødene græta eisene samme vi henne. Og da Jesus ser hese gråta og Maria, så stender at han gjør det eisene sinnesrørter og feltet tar. God hever hjärsta for okkur mennesken. Og han hever kjivet okkur kjensler. Og han er eisen kjivet okkur evner til samkjensler hver fri øren. Jesus græt saman vi systren og bavon. Han gjør det til som fikk Paulus til settene at amen okkur og sier gledest vi glævon, gråte vi gråtande. Jesus visste det i verset. Størst. Jesus spør så, og heter størskere, hver har det lagt Lazarus? Det en sære avgjørende løte. Det et hattar punkt i alle biblene. Her det sjølver løvsens høvdinge, som stender ved en grøv. Han som sier om seg sjølva nekker det er skjertene, mer ikke vi alt valgt av himne og av gjør. Han sier, jeg det oppræsjnen og løyve. Han som tror av meg skal liva om han så dør. Han sier vi grævaren her, det ikke steinen fra. Vi kan lukke atle gos og følge her. Samma vid systern om bavon här var starst mot gröven i hessa löt. Och han ropar vid herrar i röd, Lazarus, kom ut! Och ut kom hin dig. Han är långt och li här i fyra dagar och dampar i långt. Men ut kom hin dig bunten av foton och honton vid lykvärjo och svettat duk över bunten för i andet av honom. Och Jesus säger vitt där, löjse han och lät han färre. Skriften kallar detta för det, änder löjsingen och Jesus Kristus. Den största änder löjsingen är att löjse honom ur dig honom. Men att lösa oss från synd och bonden och vännen som binder oss är han för fyr. Jesus Kristus är sigersherren av ödlån fortjänden och är han. I er i uppräschden och löjven. Det är i åren för att allt höjra vid grövna och man har löten. Men vi också ständer spurningen till och är er spurningen trus to eisne til moin trus to hesson og så seier vi marston ta det var hent
Segi der ikkje at om du trust skal du suttja dårlig gods. De så det öll at Lazarus fikk lov i atri. Men bare de som troo finko til evige lov. Det heter vera et år til okkar i det i oppreisningen og loven. Og la dere eisene hava årene som familien har valgt å sette fremst av ærstje, varvet med som egnastein tøyn, fjell med og i vantja skukka tøynen. Et er det vøker år, du så dyra bær vi til trunnja Jesus, at vi er som egnastein og gods. Så dyra bær, hvor til han gav løyve fyrir okkom. Og så det vi og vantja skukka gods som merker vi det vart inni tja honom og i Jesus og i løyve eins og i deg igjen. Gåve tid som jeg var mist. Det jeg var mist en så gåan pappa og verpappa. Appa og lengappa. Råvor, sva, vin og kjenninga og granna. Jeg så ikke alt av folk i her. Men Jesus trøsta til kun ødel. Og halte kun ødel oppe i hese trygg. Så mamma hans her sier, du skal bare tryggva. Men det ikke bare tryggva til åkken vant tryggvande. Så tog må vi be god om tryggv. Og let noen gjøre det. Lad nokon bia. Gå god og himmars i fægir, det ligger ikke til okkun et tryggvann. Men om to tjever okkun trunna, så kunne vi det. Vi takkar der fire ta trøst og ta kraft som i trunna. At alt kan møte okkun her, sjalt degin, og ta fær degin ikkje seinasta året. Jesus to reste Lazarus opp. Og etter det var du selv å rise opp. Som sier Herren iver øtlen, bonden og øtlen fortjenten akkurat. Takk Jesus, jeg vil ha vi sa vogn, at om vi dødja, så skulle vi ta livet. Til at du erst livet. Eins og du erst oppreisningen. Gå Jesus, vi takker deg for makten. Hetta valsikta jeg menneska, som tydde så nekv fyrir så mong. Takk fyrir alt det som han vær, og fyrir alt det som han gav. Takk fyrir at du er hilt i håndene iver honom, og hans herra kæru, at du støv mot vilt hem. Han bea sunni kæru, ikkje bra bensjen, tog at te eia jo te, og eia te Jesus, så eia te framtøyna. Sikna okkon vi heset skikf, gav Jesus, og heset vogn. Så letja vid makten ut hennar henter, og okkon høll. Amen. Og nu vil Abba-døtteren, Birgitta Jekvansdøtter Hansen, Sintja Sanchen, Søte Angel. Gjør så vel. Sick with a pinch inside your back.
Vakkert og godt. Så syngjer vi den neste sangen av Arsene.